Du fem. Har en kølle 18. Har 66. Du er bra på dommer her, du vil begynne plass på dem. 55 hopper over til min høyre og i den borta nummer 66 til andre, så får vi ordning på det her. Det är lika bra när vi vet att domarna kommer inte dra på ordning. Jag vet musik.